Hei, bloggen. Kom og si hei, hva er det? Fine dager, Abdan. Fine dager. Hjelp meg nå. Jeg skal kjøre ut en aks og sånn, egentlig. Streetpipe. Streetpipe. Open downpipe. Jep. Fine dager på Bramsnes Bank og Børning her, da. Sol og monster og lastet opp. I dag skal vi kjøre til Stjørdal på Stjørdal Motorshow. Jeg lastet opp Skyline i går og ikke stroppet noe på sånn, men bare satt den på hengaren. Det er Jonas en kundebil her nå. Gjør jeg ferdig den, og så kom oss i vei. Jeg har det bra fint, Nepper. Fullt i bil, da. Godt vær, og godt og varmt, og jeg får aldri, da. Nok en tur, nok en ferge. Prøv å bestille litt deler og sånn, men nøtter ut. Jeg skal se innom jeg finner fyra. God dag, gutten. God dag. Skal du regne meg opp? Skal du regne deg opp? Mm. Det skjer ikke. Tror ikke jeg det. Skal ikke jeg fikse bil uten deler, vet du? Faen, skit. Hei. Hei. Kurat? Litt. Litt. Skal vi på tur igjen nå, Jonas? Skal vi på tur igjen nå? Vi skal til Stjørdal. Vi skal til Stjørdal, vi. Viser han bil. Stjørdal måtte gå. Faen, tøff. Oppen, ja. Oppen, ja. Jeg vet ikke om det er noen som er råast trekkbil, i hvert fall. Tror jeg var full når jeg monterte greiene. Satan, søkke! Tommel opp! Fy faen! Maskin! Da, Jonas! Nå vet du i Trondheim. Ser du hvor artig vi har det i Trondheim? Ja, vi har det kjekt. Nå koser vi oss. Jeg er sur han bak da, tror jeg. Han tror jeg er sur. Dritt deg. Da har vi kommet frem til Trondheim. Det er en liten 20 minutter, kanskje halvtime, alt etter trafikken. Så er vi på Målvik. Det er veldig spennende å se, for vi må trille inn bilene, for de går ut. Og innkjøringen og sånn bort på Stjørdal Motorshow, der er jo kanskje ikke, de har kunnet utbedre av det da, faktisk. Men vi skal få det til, vi skal vaske litt bil. Jeg ringte dem fra Autoglum i sted og gledet seg til vi kom og så bilen og kose oss og jobb skit og se på bilen altså. Det er jo det vi liker, sant? Bil er bra. Bil er bra. Ja. David. Velkommen til Trøndelag, Jonas. Her skal vi kose oss. Gå en runde og se om vi finner oss noe bånd og finner ut hvor vi skal stå hen. Jeg har egentlig jævla lyst til å spyle bilene på hengeren, for de må trilles. Så det har vært jævla gull å bare få kjørt inn her og spyle bilen på hengeren, og så rygget til hengeren der, og så trillet det rett av. Skyline går litt an å svinge med. Over da. Vi må finne ut hvor faen vi skal stå hen. Jeg tror den er på der. Sånn, skilt, bann, alt i orden, finn guttene, få vaske noe bil. Men da skulle halvdagen inn først da, nei. Vi tar bare herren innerst først, sånn nå. Så tar vi halvdagen inn på andre enn spilten rolle, og vi bytter dem på plassene på dem. Så kan vi bare filme. Må jobbe her nå, kom igjen. Rett frem her nå! Ja. Gull. Bra, er det? Ja, fornøyd nå. Godt nok? Ja, godt nok. Tilstrekkelig. Det er bare en banebil. Det er bare en banebil. Liten gnukking, sånn shining, ser du da.
Første håndvasken alltid den tristeste, men sånn det. La merke til nå at vi var kanskje litt snar med å legge folie på panseret. For jeg har begynt å gasse under folien. Jævla bra. Taket vises veldig godt her da. Det lyset her, og det ble egentlig jævla fint. Kurant? Effekt. Effekt. Folk betaler ekstra penger for sånne effekt, vet du? Ja, akkurat den typen effekt. Jep. Sånn slange-effekt. Sånn, da de fleste har kommet seg på plass her. Jeg tror vi tar en runde og ser litt på noen biler. Jeg utsetter denne runden. Utsetter jeg hver gang. Til at det ikke blir noe av. Men vi tar, jeg tror vi gjør sånn som på... I Molde. Nei, i Ålesund. At vi tar en sånn... Vi kan ta en topp 10-liste. Jeg orsker ikke å gå gjennom alle bilene. Da blir det her en... 3 timer lang video. Da er jeg tom for mobildata, for jeg har fått lastet den opp, vet du. Går ikke. Vi tar den i morgen. Nå skal vi ha øl, Jonas. Skal vi ha øl? God morgen, Jonas. God morgen. Kaffe. Da er vi vakre Trøndelag på tur opp på Stjørdal Motorshow her, da. Den er litt sent ut, eller litt sent ut. Jeg åpner 10, og klokka er 10 og 10 eller noe. Det blir jo mange nok timer opp her, Jonas. Ja. Det blir det. Ja, ikke vondt å gå. Her hadde noe røst på som faen allerede, så vi må se om vi finner bildene. Vi må hente noen mer gensere så vi får hengt opp. Faen, jeg har glemt å ha en sånn VIPs-QR-kode greier. Åh, det blir tungvint. Det blir tungvint. Ja, jeg gjør det her. Og det, mine gode venner, var alt Markus Øyen klarte å få på film på Stjørdal Motorshow. Jeg er så elendig på akkurat dere der. Store planer, skal film, kjem dit, vi går an og prat. Vi stod og selgte gensere i eininga, vi selgte ut egentlig lenge før at folk var ferdige med kjøp. Og med det så vil jeg bare si at Øyen Customs genseren som skulle være limited er nå i nettbutikken frem til søndag 19. Fordi at jeg lovet folk at de skulle få kjøpe genser. Jeg hadde ikke nok. Enkelt og greit. For dem som ikke fikk kjøpt på Stjørdalen eller i Ålesund, så finner dere den der. Jeg må bli mye flinkere til å bare dra opp kameraet når jeg er ute og fer. Men jeg blir så oppslukt i det jeg holder på med. Og står og prater med folk og... Hele helgen var egentlig bare å gå og prate med folk. Både folk som kom for å si hei, men samtidig også folk som kanskje muligens blir et samarbeid med i fremtiden. Så nå er vi her da. Det er fredag. Jeg har holdt på hele uka. Jeg har egentlig bare rødda litt her og ordnet. Sånn som her nå lå det masse motorgreier og sånn. Vi har fått flyttet løftebordet under 300. Det jeg ikke var klar over. Er at her er noe styring som ikke funker. Så vi må se litt på det. Før jeg kan begynne å løfte noe som helst bil. Også vil jeg bare beklage til alle som har gledet seg til at vi skulle komme på Otta. For vi skulle egentlig ha vært der nå. Men det kom opp en greie som vi har ikke mulighet til å feire dessverre. Så... Ja, det er skikkelig nedtur. Jeg har gledet meg som faen til Otta, for det er så jævlig artig og så trivelig. Meldt godt vær og mye kompiser som kommer fra basically hele landet. Og det suger, men jeg kan ikke være med på alt hele tiden. Likevel så har jeg denne uka her, så jeg har tatt inn på mandag, så heldte jeg på å reparere skyvedøra på en frysebil. Jeg heldte på i 16 timer. For å få dere bilen opp og gå og ut. Da igjen har jeg ikke holdt på med noe spennende som er YouTube-mat. Og så har jeg tatt inn en bobil som jeg holder på å slipe og spakle et hjørne på og skal lakke her. Det er egentlig det jeg har gjort denne uka her. Så ja, jeg vil holde på med kule ting, men jeg må også ha en peng for at dette skal gå rundt. Det var mye unnskyldninger på en gang.
Jeg hadde egentlig tenkt å avslutte her, runde av her, men vet du, vi gjør det her til en hel video. Jeg gir meg ikke på 8 minutter med video. Så jeg har vært og handlet, og jeg har en plan. Bam! Her har vi plan. Som dere kanskje så en tidligere video her, så er det, her er det svart skinn. Dashboard, taktrekk, alt. Gulvteppe, innstegslestig, stolpa, alt er svart her. Og vi har enda ikke hatt noe unboxing av denne bilen her. Jeg vet jo ikke hva som er med bilen. Jeg har jo tatt ut en dritt, det er masse greier her. Så jeg er litt spent på hvordan snacks det er som følger med. Bagasjeromstrekk og alt er svart. Så planen min nå, i helga, tar jeg meg litt fri. Jeg skal puste litt bobil til. Få den grunna og sånn i løpet av helga, så kommer det lakk på mandagen. Får jeg lakkert den, få ut bilen, få inn pengene. For å få inn det svarte, så må det gråe ut. Så i helga så har jeg egentlig bestemt meg for at jeg skal slite ut i interiøret. Ut med gulvtrekk, dashboard, alt ihop. Og så har jeg vært på biltema. Og handlet sånn. Jeg er litt spent. Det er sånn asfaltmatta, sånn lydisolering. Jeg er litt spent på hvor effektivt det er. Jeg cheapet out litt rann. Jeg snakket med Planet Hi-Fi om å kanskje muligens få til noe greier med dem. For de har jo sånn Dynamax, jeg vet da faen hva det heter. Sånn onkelige greier. Men Planet Hi-Fi, hvis dere ser dere her. Jeg bruker biltema og støyisolering for at jeg kom på at jeg skal gjøre dette her i morges. Så da ble det sånn. Men hvis dere ser dette her, og dere er interessert i et samarbeid på kanskje noen høytalere og litt sånn, for å få til noe lyd inn her. Bare si meg en melding. På boken her er jo kanskje ikke det mest praktiske plassen når du river ut interiør, men Halvar fikk jo litt blod på tann når vi lakket Skyline. Og som jeg sikkert har sagt 10.000 ganger tidligere her, så vi skal lakke bilen hans i samme oppsett som Skyline. Så han har stått på. Panser, fanger, luk. To sett med skjørt, framfanger. Breddinga, framskjermene, han kjøpte ny, for den var litt knas. Så der må han slippe av klar til grunning. Så nå er det egentlig bare døri og bilen som gjenstår. Faktisk. Her er det ikke noe sånn kjempehastverk, den skal være ferdig til Frøya. Det er liksom målet. Så Halvar har stått på, det setter jeg veldig pris på, at han gidder å bare ta unna sånt. Så er det bare for meg å grunne og lakke her nesten. For Halvar hjelper oss mye på skala nå. Fikk en kjapp innføring i hvordan du skal slippe det. Og nå er han en reser, rett og slett. Dere tok en jævla fort, så han kommer til å utnytte mye. Ok, her da, så er det... Fy faen, det er trist når det er grått, ass. Åh, for helt spunk. Men vi må ut med subben og baki her. Her er jo en RB-spil, sant? Så legger det jo masse møkk. Så vi må først og fremst rydde ut i alt dritet. Og så har vi... Jeg skal teste litt greier. Jeg fikk jo masse Autoglym-produkter når jeg ble ambassadør for dem. Enda en shameless plug. Hvis dere bruker OIN25 på bilpleiekongen.no, så har dere 25% rabatt på alle Autoglym-produkter. Jeg hadde ikke noe sånn veldig... forhold til Autoglym egentlig før jeg ble ambassadør. Det startet egentlig mest med at jeg la ut en TikTok og spurte om noen hadde vaskebøttet meg på Oslo Motorshow, for mye var ødelagt. Og her står vi. Jeg er så positivt overrasket. De har så mye praktiske og enkle produkter som funker som faen også. Det har jeg ikke betalt for å si det en gang. Her har vi noe læregreier. Det er noe skinnrems.
Og så er det noe sånn interiørvaskenstand her, men det er så mye skuffa med greier. Jeg skal prøve på skinnstolen. Jeg er ikke noe detailer, jeg er ikke noe interiørfyr. Her er en bruksbil, den ser ut som et dass 8 dager i vekka. Men jeg tenkte at når jeg først gjør det her, så må vi bare prøve det. Så vi får testa litt greier også. Men vi skal rydde, få ut interiøret, vask gulv inni døra, alt ihop, sånn at det er klart for å rulle på sånn lydisolering. For jeg begynner å bli gammel. Og jeg syns det støyer noe jævlig. Selv om jeg vrengspiller musikk, men det sitter langt inn å innrømme det her, men til syvende og sist så begynner E36 å bli en gammel bil. Og det merkes. Det er mye veistøy, og er det noen småstein som spretter gulvet, så kjenner du de fotene, liksom. Og denne her er sånn, jeg vil at dette skal bli en sånn turnébil. Når jeg skal fære og fyke, så kan jeg bare hive meg i stasjonen og kjøre til Lillestrøm, eller Trondheim, eller til hvor som helst, hvis det er noe. Så vi begynner innvendig, få det behagelig, og få til litt førermiljø. For nå, inni her, så kjennes det ut som du kjører i pappask. Og det er jo ikke bra. Hvorfor må jeg gjøre det på bukken? Faen, helvete! Jeg var litt i tvil om denne biltemageren egentlig gjennom test, men faen meg veier jo 600 kilo, altså. Noe må den gjøre. Og så kom jeg på at jeg har jo ikke sånne rullegreier, vet du, for å få det til å trykke det godt ned i panelet. Så på båt 1 da, på biltema, så har jeg en sånn, her tror jeg egentlig det heter glassfiber. Men, vi tar det inn her nå. Bare måler vi på med noe tape rundt, så ikke kantene her er så skarp. Og så bare... Blir gull. En ting som fascinerer meg når folk setter opp sånn som her, når de filmer i tredje person, sånn. Nei, men hva faen? Hva så gjør de det? Hva bruker de da? For nå... De får det til å se så enkelt ut. Men nå... har jo jeg faktisk bare... Ok. Står jo kamera bare på en gardintrapp. Det er bra det, Jonas. Snakker telefonen, eller? Nei, jeg filmer til YouTube, jeg. Filmer til YouTube, ja. Ja, hender seg... Skyldig der, så. Hender seg driver med det, så. Ja. Gardintrapp, nesten liker en tripod, det. Ja. Tror du ikke? Ja. Kan jo bruke det å klatre i, ja. Mm. Jeg har konkludert med at nå er det helg, og... Det er ikke helg, det er fredag. Ja. Men det blir helg. Og bobilen får jeg ikke gjort så mye mer med, så jeg konkluderer med at nå skal jeg faen meg i helga, så skal jeg flytte over dere interiøret. Ja. Og så få unna dere delebilen. Lørdagen har vi ikke tid til det. Nei, får den til litt på førmiddagen. Ja. Søndagen... Nå har vi hvertfall ikke mulighet. Nei, vi får se. Kan gjerne bli litt på mandag nå. Og Martine og damaten Jonas skal feire bursdag på lørdagen, så. Ja, ettersom ikke vårt notatur, så får hun i hvert fall fôret dit, da. Så da får vi se, da, hvordan søndagen blir. Han Jonas, han er litt sånn sjalu på at jeg driver og bredder biler og sånn, da. Mye bredder det henger her, da. Nå skal han begynne å bredde maskinhenger her, da. Eller i hvert fall kjøre rampene. Hvis dere ser den rulla der. Sånn cirka hvor bred den er. Oi, det er zoom-greier som funket dårlig. Nei, faen. Så dere ser denne valsen der. Så når den begynner å komme ned på her da, så er den litt... Det er liksom... Så mye til å rulle som er oppå kjørerampene, så de sa at når det var litt stress og litt travelt og sånt, så... Hadde en tendens å bli enda mer hektisk når de holdt på å kjøre valsen av kjørerampene. Det tror jeg er problem, altså. Når den står på hardt hold nede her. Ja. Det regner seg bare glatt, og så skriver de. Ja. Skriver de på turen her. Ja, det ser du da nå. Det er ikke bare brems med det her.
Det er ikke noe mye sånn... Nei, han sklir. Ja. På turen der. Du liksom, du får ikke til å gjøre det helt. Du får liksom ikke seipa inn noe mer spor heller der. Nei. Det ble spor i asfalt. Det stemmer. Så Jonas skal brede litt henger da. Han er en sånn alt mulig mann. Og så skal jeg, som jeg får plaga han i løpet av helga, til å sette på styringen til løfteren. Ja. Løftebordet. Jeg kan ikke med det. Du er sånn... Du har gått elektro. Nei. Jeg meldte meg på elektro. Du skrev det da, tidligere du hadde gått elektro. Ja, to vekker, ja. Eller jeg har vel to vekker oppmøte på et helt år, for jeg skulle jo gi meg. Dum, vet du. Jeg som har hauset opp. Til at vi skal ha åren interiør i stasjen. Men den der bilhengeren, lastebiltralla, den skal være ferdig til mandag. Nå spør den Jonas veldig fint om jeg vil hjelpe den da, så skriver jeg bare team. Vi får ta igjen her, så kan vi rekke helga. Jeg har jo to biler, så det er jo ikke noe hastverk. Men ja, ordentlig henger her nå. Prøv å gjenfortelle litt den Jonas her da. Vi skal lage kjørerampa. Det er han som gjør det her, bare med. Og så skal vi sveise på sånne som dette her. Sånn venkelgreier. Så vi skal notche her, og så sveise det rett på ned, så at det holder kjørerampene. Tar vi dem to i tjukkelse, to i høgda, så at det blir litt tjukkelse på. Så går det an å kjøre hjulasterne. Nei. Veivals. Det er ikke noe sånn maskinfyr. Jonas, han er maskin. Holder på noe hydraulikk her, så vi får kjørt opp rampene, så vi kommer til, så slipper å legge i gulvet og sveis. Jeg sier vi. Det er en Jonas. Jeg sier vi, det er Jonas. Nå skal vi se her da. Vi får kjøre opp noen ramps. Egentlig kunne jeg bare gjort dette med dunsjen. Ha det vært hydraulikk på den. Men hvis vi skal flytte den her noe, så blir det med dunsjen. Den er bløtt, ja. Trykker Jonas, vet du, han kan gjøre det. Støgg å ses ned nå. En støgg den her? Ja. Da var man som skjønner når jeg gikk første året på videregående. Da var det en kunst det, tenker jeg. Det var kunstverk, ja. Nå har jeg lagt ifra mikrofonen en stand, så nå er det litt dårlig lyd her, men det får dere bare tål. Jeg har nå nesten gjort ferdig hele hengeren her nå. Slipet litt med flapdisk. Det skal godt gjøre seg kuk til det da, men... Nå er den så varm. Jeg tenkte jeg skulle vise hva Jonas hadde tenkt her nå, men det kan vi vente med, tror jeg. Jonas, styrhøg, sveise. Kanskje ikke film, du er flink? Vi får se. Nå skal jeg legge en sånn plank her da, vet du. Blup, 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 blup. For å få litt bredde på kjørerampa da, sånn at den igjen kommer seg ned når de må drytte litt. Nei, det var mye dekking. Asfaltkobøya, vet du. Asfaltkobøya, vet du. Det blir bra, Jonas. Fortsett med stasjen, jeg. Første som skjer er nå at det er låsen her. Da får jeg ikke lagt ned seter da, for han har ikke skruet ut den skiten. Så mye å pelle av den seterøggen her da, for å få løst ut her. Åh! Driftmasters på TV-en her nå. Svett jeg. Sånn. Rev ut framstolen. Bakstolen.
Fikk kuka ut den her. Bak revingen er tom. Det er en liten mugg, det må vi vask. Så lurer jeg på om jeg skal tå med dere... Ja, filt driten her, og så legge litt støydamping innom. Lurer jeg på. Nå blir jeg litt sånn på måfa her, for vi... Dele internett med telefon for å få til å se driftmaster, for det er bare sånn mobilnett-drit nede på her, så det er revet. Så ja, men jeg oppdaterer litt etter hvert her nå. Sånn! Jeg driver og bråker så galt dere fyra nå, men nå har jeg fått ut all møkka. Nå er det bare gulvteppet og stolpene her igjen, og taktrekket. Men... En ting jeg skal ha lydisolasjon på, så er det torpedoen, for fy faen, dere er mye støy. Men gud, det tok jo bare mange mer timer enn jeg hadde tenkt, men vi manglet litt vekt, ja. Men da... Åh, nice. Nå skal jeg pes. Jeg vil ta oss en par minutter på kontorhjørnet i dag, og her har vært en veldig rotet video. Jonas holder på å bli ferdig med hengaren. Jeg har fått revet ut alt inventaret i... Nei, stort sett alt i stasjonsvogna. Feirer damas Jonas bursdag i morgen. Så i morgen blir det lite action nede på her. Men... Så får vi også se hvor... Hva søndagen bringer. Men jeg har jo et håp om å prøve å få klaska opp til stasjonsvogna relativt kjapt. Det er jo... Jeg har jo hatt 30 E36'er og har pellet basically all i molekyler 48 ganger. Så det går ganske radig. Men, det er veldig mye spørsmål om Civic'en, og det gjør meg så glad. Det var mange som i starten bare, Civic, tror du virkelig det er noe folk vil se? Men det virker jo som at folk er dritgira på denne Civic'en, og det synes jeg er rått. Men jeg fikk en telefon i dag. Ikke kvote meg på det her, men jeg skal undersøke litt, men jeg nevner det lel. For dere som har vært på en på stream, og ser på når jeg streamer på Twitch, legger meg en link under, så har vi suttet i mange kvelder og lest regelverk på både i Bilsportforbundet, Bilsportboka, og forhørt oss med teknisk VAM-kar, frem og tilbake, million ganger, på hvordan det går an å få godkjent Civic'en på skilt, men med lisens, løpslisens, så jeg kan kjøre Norges råeste bakkeløp med Civic'en oppi... Brekkvås er det, vet du hva faen jeg. Og til syvende og sist så er det ingen av lisensene det går an å kjøre på Norges råeste bakkeløp der du kan ha skilt deg bil. Jeg trodde fartslisens var et alternativ helt til det stod nederst i regelverket etter å liksom sjekke alle boksene og så bare nederst i regelverket bil kan ikke være registrert. Ok, fuck meg da. Og så begynte jeg å spekulere på om jeg skulle ordne meg med en, street legal drag racing lisens, som også er en fartslisens, som det kanskje har gått an å lure igjennom. Men i dag fikk jeg en telefon om at klubbsportlisens er en mulighet. Og klubbsportlisens kan ha registrerte biler, så jeg satt og leste gjennom regelverket litt i sted. Det største problemet med å registrere Civic'en på vei og ha løpslisens er at jeg må ha helbur. Men i klubbsport så kan du ha avtagbare dørstrevere, altså de som går frem om døra. De kan være demonterbare. Og det gjør prosessen ikke enkel, men fysisk gjennomførbar. Så nå har jeg egentlig fått litt håp igjennom at vi får laget racerbil, altså bokstavlig talt, racecar, av Civic'en, lisensiert, klubbsport, racingbil, på skilt, men totalt fette strøken. Inn, utvendig, under. Total renovering. Det skal være showfinish på alt, men det skal være løpsbil. Det er planen for Civic'en, og som dere kanskje forstår, så det blir ikke sånn som Skyline. Det blir gjort på 14 dager. Så vi sikter oss inn på
Norges råeste bakkeløp neste år, 2025. Så har vi litt tida. Det jeg må gjøre nå, ser på klokka her nå at det begynner å bli travelt. Jeg må begynne å sende søknader som faen til Biltilsynet. For det tar jo et halvår å få svar. Og vi kan jo ikke begynne før vi har fått svar på søknaden, egentlig. Så send og maile og greier til S4, frem og tilbake litt der. Det blir sikkert litt krangling, men, eller krangling, men ikke krangling, mens først om jeg er rett. Det blir sikkert litt frem og tilbake med måter det kan gjennomføres på. Og jeg er dritgira. Jeg og Jonas skal bygge løpsbil. Som er gateregistrert. Og planen er at jeg skal julekjøre Civicen til Norges råeste bakkeløp. Det angrer jeg på at jeg sa allerede. Men ja. Det er planen med Civicen. Vi må begynne litt smått. Vi kan begynne med karosseriarbeid, lakker den, alt det der. Men motorrom og åren, alt sånn, det kan vi begynne med. Men det er den burbiten, altså litt noe sånn, litt sånn tekniske greier, exos, effekt og vekt. Vi må få vegget bilen ferdig montert. Litt sånne ting. Skal du late meg? Jeg jobber jo! Jeg jobber, ja. Skjer du noe der? Ja, jeg ser det. Erik, han? Nei, han sitter ikke her og jobber i hvert fall. Sitt her må vi jobbe, kan du det? Nei, håper det. Ja. Men ja. Her har vært en veldig rotet video. Det har vært... litt Stjørdal motorshow. Det har vært litt hengare greier. Det har vært litt demontering til stasjonsvogna. Men jeg har vært veldig slapp. Ikke fysisk, men på opplastinga. Vi skal tilbake i en rutine igjen. Fredag er ikke en opplastingsdag, men jeg klemmer ut den igjen her nå. Så har dere i hvert fall noe. Vi får se da, om det blir noe på søndagen, hvis det blir sjekk eller kallet oss på lørdagen, så vet jeg ikke. Men når han får under hengeren nå, så skal vi trille frem starten, dele bilen, og så skal vi ha en unboxing, se hvordan snacks som følger med, for jeg har ikke kikket inn. Jeg har bare åpnet bakluka og sett, jeg har ikke plukket ut noe, jeg vet ikke hva som følger med, og det kan jo være noe gems. Det kan jo være en stor kjørekomputer inn her, hvem vet. Jeg har jo en fra før, men hvis det er stor kjørekomputer i bilen, så kan vi flytte over ledningsnettet og bygge om til stor kjørekomputer. Det var jo rått. Takk for at dere ser på! Øyen Customs-genseren er for salg. Link i bio. Twitchen i bio. Helst mulig, da. Igjen. Takk for at dere ser på!